V75-sirkuset det har flyttet seg til Rogaland, nærmere bestemt Forus Trabane. Det er Forus Open i V75-6, men vi innleder dagen med Gaute Gudmundstads æresløp. Favoritt, sådan nummer 10, Kleppeslaveren. Magnus Teng Undersen er på jakt etter nok en V75-seier. Det er dobbelt jackpot. Lykke til, nå kjører vi i gang. Nummer 7 Rinde Kvikke. Kolle vil ned i lederryggen. Da blir det 3 Solløs Vatten som fører har bak seg 7 Rinde Kvikke. Deretter følger så nummer 1 Lekse Lodny. På vei fremover er også nummer 6 Kleppe Fant. Tain Gundersen er fint i gang med nummer 10 Kleppeslauren. Oppe som i 34 utvendig ut av den første svingen. Hvor nummer 3 Solløs Vatten fortsatt i føring, har bak seg nummer 7 Rinde Kvikken sammen i sin ryggen. Har nummer 1 Lex Lodley, da sender Arti Østland i vei nummer 6 Kleppe Fanden. 3 Solløs Vatten kommer opp på første 500 meter som åpnes etter 25,9. Får da selskapet 6 Kleppe Fanden som overtar nå. I det der kjørt 600 meter så overtar Kjetil til Østland med 6 Kleppe Fanden. Da er nummer 2 Tindbalder på vei ut i annen spor, ut i annen spor foran denne gåsa. Nummer 1 Lex Lodny. Da sender Tein Gundersen i vei gigafavoritten nummer 10 Kleppeslauren. 10 Kleppeslauren er på gang, kommer nå til å lande utvendig for stallkameraten 6 Kleppefanten. I det vi kommer opp på første kilometer, så kommer 10 Kleppeslauren frem til nummer 6 Kleppefanten første kilometer. 24,5. Da er duellen i gang der fremme mellom Djøsland-hestene, Kleppe-hestene, Fanten og Slauren. Fanten fører fortsatt foran Slauren som jobber på utvendig. I lederryggen 3 Solløs Vatna, han uten i en leksloten i tredje utvendig 2 Tindbalder, tredje innvendig 7 Rinde Kvikken. Deretter følger så nummer 11 Alsaker Piril. 9 av Sørappen følger med innvendig, men der nummer 6 Kleppe Fanden under litt massasje nå av nummer 10 Kleppe Slauren utvendig. Tein Gundersen, han titter seg utover. Der sitter Østre med nummer 1 Lex Lodny. I lederryggen 3 Solløs Vatten. Men 6 Kleppe Fanden er fortsatt, tar imot der fremme. 10 Kleppe Slauren trykker ordentlig til. En Lex Lodny er veldig fint med bak disse. Det samme er nummer 3 Solløs Vatten. 11 Alsaker Piril forsøker å kjøre seg opp, men det er nummer 10 Kleppeslauren som har tatt knekken på nummer 6 Kleppe Fanden nå i utgangen av den siste svingen. Ut på oppløpet Gaute Gudmundstads æresløp i V75-innledningen. Så kommer storfavoritt nummer 10 Kleppeslauren. En Lex Lodny forsøker å utfordre, gjør også det for Østre. 10 Kleppeslauren har endet på ett igjen, så kommer en Lex Lodny. 10 Kleppeslauren har en Lex Lodny. Det blir helt jevnt inn i vårt mål. Det blir Magnus Tein Gundersen med nummer 10 Kleppeslauren. Da V75s andre avdeling i gang. Opp med galopp for nummer 3 Dream Princess. Der nummer 5 Ek Black Attack som er kjappel fra start. Bra med nummer 4 Trusty Sassy. Bra med innvendig også nummer 1 Baroness Hoofs. De kjøres på mange hender innledningsvis her. 7 Darling Nicky kommer ut i banen. En Baroness Hoofs 5 Ek Black Attack. Lenger ut så kommer nummer 7 Darling Nicky. Tøff innledning med nummer 1 Baroness Hoofs som bak seg for nummer 4 Trusty Sassy utvendig 5 Ek Black Attack. Han utvendig blir det på nummer 7 Darling Nicky, tredje utvendig 9 Anastasia Dust. Opp på første 500 meter som åpnes etter 11,4. Med Bjørnes og nummer 1 Baroness Hoofs som vil sitte foran galoppleder i køen for nummer 12 Flying Credit SS. En Baroness Hoofs småtrykkes av nummer 5 Ek Black Attack. Perfekt med bak disse. Nummer 7 Darling Nicky, han utvendig leder rygg 4 Trusty Sassy. Tredje utvendig er det på nummer 9 Anastasia Dust har bak seg. Nummer 2 Show Me The Victory. Deretter følger så nummer 11 Farah Deeba River.
10 Lucille Bourbon, 5, 6 Athena AP. 1 Baroness Hooves åpner først i kilometer etter 13,9. Da har vi en runde igjen til mål. Min nummer 1 Baroness Hooves, 5 Egg Black Attack utvendig. I lederrygg 4 Trusty Sassy, fortsatt han utvendig 7. Darling Nikki setter fart fra køen, gjør så nummer 11 Farah Diba River. Ute sporer da så nummer 7 Darling Nikki. 9 Anastasia Duster med der fremme. Deretter så nummer 12 Flying Credit SS. Nedover siste siden med en Baroness Hooves. Da kommer 7 Darling Nikki via tredje sporet. Via tredje sporet så nummer 11 Farah Diba River, Tilo Silbaba. Inn mot den siste svingen så er 7 Darling Nikki fremme hos nummer 1 Baroness Hooves. 11 Farah Diba River kommer bakfra. Det samme gjør nummer 10 Lucille Bobba, melder seg på, gjør også nummer 6 Athena AP. 11 Farah Diba River går fort der ute nå for Tein Gundersen. Kolle han er ferdig med nummer 7 Darling Nikki. Favoritten i trøbbel nå ut på oppløpet. Så er det fortsatt overraskelsen en Baroness Hooves. Men her kommer lille Gundersen. 11 Farah Diba River kobler grepet her midt på oppløpet. 11 Farah Diba River kommer Frode Hamre innvendig med 10 Lucille Bourbon. Men det er Magnus Tein Gundersen igjen. 11 Farah Diba River for han 10 Lucille Bourbon. En Baroness Hooves. Da er V75, se tredje avdeling i gang, opp med galopp for nummer 4 Skjermelden. Der er nummer 2 Spikmolin som fortsatt er tett for høytomt inn på første svingen. Har selskap av nummer 6 pågangsmot. Fint med på startsiden også nummer 1 Tytin utenifra, så kommer nummer 9 Holene Odin. Dette følger så nummer 7 Kleppeskranten på vei fremover, så nummer 3 Lille Jerke. Vassberg er på gang med nummer 3, Lille Jerkel, sendes i vei nå via tredje sporet ut av den første svingen. I lederryggen der sitter 6 pågangsmot. Annen utvendig blir det etter hvert på nummer 9, Holene Odin. Tredje utvendig 10, BP Terje T, i det vi kommer til første 5. Høytomt har åpnet etter 24,9 bak nummer 2, Spikemolin. 2 Spikemolin, 3 Lille Jerkel er utvendig i lederryggen, 6 pågangsmot. Annen utvendig 9, Holene Odin. Tredje utvendig hadde blitt på nummer 1, Tytin har bak seg. Nummer 10, BP Terje T, som i sin rygg igjen har nummer 5, Spik. Dertil følger så nummer 4, Skjermelden opp innvendig. Følger så nummer 11, Rødmyrs Faxer får opp bak seg. Nummer 8, Lille Jim. Ut på siste side nå med nummer 2, Spik Molyn mot nummer 3, Lille Jerkel. Da sender Gudmund Steivei. Nummer 10, BP Terje T. Klart langgrep ligger også Kjomsland bak nummer 9, Holene Odin. I det det trykkes til der fremme, så galopperer nummer 9, Holene Odin. Første kilometer går etter 24. Vassberg er på offensiven med nummer 3, Lille Jerkel. Og klemmer ordentlig til på nummer 2, Spik Molyn. 3, Lille Jerkel. Han er i ferd med å overta inn på den siste svingen. 2, Spik Molyn stritter imot. En Tytin har fått det perfekte løpet. Christian Bjørnerød har vunnet med Tytin før på Forus. Skal han overraske igjen? Bakfra var søker nummer 10, BB Taie T. Ut i oppløpet, 3 Lille Jerkel har gjort et fantastisk løp. En Tytin har fått det servert. Og angriper nå ledende nummer 3, Lille Jerkel. Som er tappet der fremme. Han har tøffest mot test, Lille Jerkel. Han nekter å gi tapp for nummer 1, Tytin. Ove Vassberg har grepet her 50 fra mål. Han går sprint også, denne Jerkel. Fantastisk fin hest, vinner foran en. Tytin, mulighet 6 pågangsmål. Thank you.
Mange de var skeptiske til Lille Jerkel og sprintdistanse over Vassberg, men det var jo ikke noe problem i det hele tatt. Nei, det var ikke det. Han er blitt bedre fra start etter hvert. Også. Og har jo alltid måttet gå den tunge veien egentlig, på grunn av startfasen. Så når han løste såpass i dag, så vi kom jo gratis til døden stå av Tjomsland, for han ville jo ha ryggen vår, så vi slapp jo å slite der. Da måtte vi jo gå utvendig, og veldig sterkt av han, synes jeg. Ja, for det ble jo likevel den tunge veien. Det ble det, og det var jo gode hester som var med i dag, så dette her var veldig bra. Du fikk inn Lille Jerkel på stallen. Nå har han gjort 100 starter i karrieren. Hadde du trodd at han skulle være så bra som det her? Nei, jeg hadde jo sett han en del løp her nede før, og så jo at han hadde kapasitet og litt fart, men han slet jo med aksjonen og balansen, og jeg har jo fått litt erfaring opp gjennom et langt liv med hester, så jeg fikk lære mye av disse gamle trenerne som jobbet hos, og det hjalp jo litt på det, og fant ut av det, og siden har han gått veldig bra. Du, hvor gøy er det å vinne V75? Nei, det er veldig gøy, og spesielt med en sånn hest som du liksom har måttet mekke så mye med for å få til, så er det veldig kjekt å se at du får resultater av arbeidet. Gratulerer så mye. Tusen takk. Det var Ove Vassberg, det, som vinner V75-3 med Lille Jerkel. Nå går vi over til V75-4, hvor vi har en favoritt i nummer 9, Into the Sun. Da V75s fjerde avdeling i gang. To jackfoto løser veldig bra fra start utenifra forsøker nummer 5, Can't Tap Genius. To jackfoto inn på første svingen, får ned bak seg nummer 5, Can't Tap Genius. Dette følger så nummer 3, Grace Classic. 8, Spender Muscle, og nummer 6, Muscle Man O er på vei fremover. 6 Muscle Man O kommer nå via tredje, kommer til å lande utvendig fra nummer 2, Jack Foto, så klemmer Olli Koivanen til med nummer 6, Muscle Man O, men legger seg i en rolig utvendig for nummer 2, Jack Foto. Første 5 går etter 12,2. Da sender Tengseid i vei nummer 10, Dylan KV, og farten dempes der fremme, så er den på vei fremover via tredje spor. Nummer 10, Dylan KV, leder ryggen 5, Can't Tap Genius, han utvendig blir det etter hvert på nummer 6, Muscle Man O, tredje utvendig 8, Spender Muscle. Fjerde utvendig der sitter 7, Fabian BR har i sin rygg igjen. 11, Brotherman Nip, som bak seg har favoritten nummer 9, Into the Sun. Sitter sist utvendig nå, Jøsland med nummer 9, Into the Sun. I det nummer 2, Jack Foto, 10, Dylan KV kommer opp på første kilometer. 14,5 første runden på nummer 2, Jack Foto. To jackfoto og nummer 10, Dylan KV, bak disse, følger så nummer 5, Can't Tap Genius, 6, Muscle Man O, 8, Spender Muscle, 7, Fabian BR, 11, Brotherman Nips, og nummer 9, Into the Sun er i annen spor. Da løftes det ut fra køen, 9, Into the Sun, da går også naturligvis Gundersen med nummer 7, Fabian BR, foran denne går nummer 8, Spender Muscle. Nedover siste siden nå, med nummer 2, Jack Foto, 10, Dylan KV. Tengstreit har mye å kjøre med utvendig for nummer 2, Jack Foto. 5, Can't Tap Genius har lirket seg ut i annen utvendig. Bakfra forsøker de seg, nummer 8, Spender Muscle, 7, Fabian BR. Og nummer 9, Into the Sun. Nå kommer Kjetil Jøsland, vi har fireren igjen. Denne gangen er det vel treer og fireren. Nummer 9, Into the Sun. Som i Bergen siste uke, så kommer nummer 9, Into the Sun. Runevik forsøker å stikke der fremme med 2, Jack Foto. 10, Dylan KV henger med. 9, Into the Sun kommer via sporene. Ut i oppløpet, 2, Jack Foto. Midt i banen, så kommer han med nummer 9, Into the Sun. Og nærmer seg hele veien opp under mål. 9, Into the Sun. Dette er en kanonhest. Nummer 9, Into the Sun. Han gjør det så enkelt. Ingen andre gjør det på denne måten. Men Into the Sun gjør det. Fra start utenifra forsøker nummer 4, Tangen Bjørn. 5, Lyschi Tveiten, trøbler med trave inn på første svingen. Bra med nummer 2, Solkongen. 2, Solkongen er på vei mot tet for Teien Gundersen. Galoppleder for nummer 5, Lyschi Tveiten. Ut av taktene var også 15, Bjørke Viking.
Ut av den første svingen med Tol Solkongen har fire Tangen Bjørn på utsiden. I lederryggen 2-3, godt til påse. Der tar plass nummer 1, Trøflaks. Fint i gang er nummer 11, Ospemix. Og nå lengder han ned til nummer 7, Ole Lykja. Fire Tangen Bjørn overtar i det 500 meter gikk etter 29,2. Da overtar nummer 4, Tangen Bjørn. Føringen har bak seg to Solkongen som i sin ryggen har 3 Gottepåsen, 11 Ospemix er først i hans bord. Der tar for altså som fjerde hest innvendig en Trøflaks. Jobber seg opp i slags annen utvendig gjør. 7 Ole Lykja opp i tredje utvendig med 12 Alsaka Pumba. Har bak seg 14 Tripsson Øko som i sin rygg igjen har nummer 13 Trollet til. Der avslutter 9 Valle Tiril. 4 Tangen Bjørn kommer straks opp og skal basere første kilometer. 27,7 åpner Tjomsland med nummer 4 Tangen Bjørn. Da kaster høytomt i vei nummer 14 Tripsson Øko. Utfaren denne går så nummer 7 Ole Lykjar galopperer og gjør 13 Troll T på vei fremover. Også nummer 10 Arte Miklaga. 11 Ospemix har problemer i tempovekslingen nå. Da er det klart bane for nummer 2 Solkongen, som har nummer 3 Gottepåsen i ryggen. Utvendig disse nummer 7 Ole Lykja. Deretter forsøker nummer 14 Tripsson Øko. Men det går fort der fremme nå. Der er nummer 4 Tangen Bjørn. Det er 2 Solkongen som kommer opp utvendig. 3 Gottepåsen er med bak disse. Høytomt forsøker å få ordentlig fart nå på nummer 14 Tripsson Øko, men har fortsatt noen meter frem til de to duellentene der fremme. Der nummer 4 Tangen Bjørn. Det er nummer 2 Solkongen som har fått den 2-3 lengden ned til nummer 3 Gottepåsen, som er med som tredje. 14 Tripsson Øko kommer bakfra, men har fortsatt langt frem til nummer 4 Tangen Bjørn, som kommer først ut på oppløpet, utfordres av nummer 2 Solkongen, som så galopperer. Da er det Øystein Tjomsland med nummer 4 Tangen Bjørn, som forlater konkurrentene ut i banens avslutt av 14 Tripsland øker fort, men kommer ikke fort nok, for det er Tjomsland nummer 4 Tangen Bjørn som er helt overlegen, vinner foran nummer ja, det ble vel nummer 2 Solkongen, det er etter 14 Tripsland øker. Det var Tangenbjørn det som vinner V75-5. Nå er det klart for Forus Open. Commander Crow har vunnet Thorvald Palema, Lammer Olmeson. I dag så er det Global Republic som er favoritt fra spor 1. 100 meter igjen til start. Dan inne løpet, V75s sjette avdeling. Samtidig er det et Forus Open 2017 som er i gang. Det er nummer 5, Punk, som er lynrask fra start. Utenifra forsøker nummer 6, Patricia Hastrup. Der tar følelse hånd med en Global Republic. En 5 Punk inn på første svingen. Farten blir tatt rett ut av løpet etter starten. Da kommer to Borg ut et spor med nummer 1 Global Republic. Kommer etter hvert frem til nummer 5 Punk bak disse. Nummer 6 Patricia Hastrup. 4 Cocktail for Tuna. Fint med han utvendig. Tredje utvendig er det på nummer 3 Bruno Di Quattro. I det vi kommer det første 5. Nå kjører Borgen der fremme mot nummer 5 Punk. 10,8 første 500 meter. 5 Punk tar imot nummer 1 Global Republic. 6 Patricia Hastrup er med som tredje. 4 Cocktail for Tuna. Det er en voldsom speedrykk der fremme nå. 5 Punk 1 Global Republic. 6 Patricia Hastrup får et fint løp bak disse. 9 Twain B opp i lederryggen. Dertil for å så nummer 4 Cocktail for Truna. 3 Bruno Di Quattro. 8 Remé Lamarck. 2 Deep Sea Dream og nummer 10 Seier Gammelsbeck. Da sender Hamre i vei nummer 3 Bruno Di Quattro. I det vi straks kommer opp på første kilometer. Første 1000 går etter 11,1 inn mot den siste svingen, så kommer 3 Bruno Di Quattro. 3 Bruno Di Quattro har med seg fremover nummer 2 Deep Sea Dream. Der fremme er det nummer 5 Punk. I lederryggen sitter 9 Twain B. Gir seg gjøre nummer 1 Global Republic. 3 Bruno Di Quattro kommer nå opp utvendig for nummer 5 Punk. De var søker bakfra nummer 2 Deep Sea Dream. 10 Seier Gammelsbeck. Men det er 2 hester der fremme. Det er nummer 5 Punk. Der er nummer 3 Bruno Di Quattro. Ut i oppløpet er det nummer 5 Punk. 3 Bruno Di Quattro.
Quattro kobler grepet her, 150 meter av mål. 5 poeng forsøker å kontre. Tre Bruno og de Quattro har et bittelite grep kort fra mål. Frode Hamre har overtaket. Han vinner Forus Open 2017 med nummer 3. Bruno og de Quattro foran 5 poeng. 30 til nummer 10, sier Gammelsprek. Forus Open med 300 000 i første, og Laubakrans og hele pakka. Det går til Frode Hamre og Bruno i Quattro. Gratulerer så mye. Takk for det. Ta oss litt gjennom løpet, Frode. Ja, han løste egentlig bra fra start, og vi kom jo ned i en slags annen par utvendig, men Øystein ville ikke ha utvendig leder, så han, Global Republic, kom ut foran oss, og vi kom enda lenger bak, og runden igjen synes jeg det så veldig langt frem ut, så jeg måtte sette i gang og tunne igjen, liksom. Men da kjentes den så sterk og fin ut, og jeg følte inn i siste svingen at dette løpet vinner vi enkelt, men Punk var kraftig forbedret og solid i dag. Hvor stort er det å vinne Forus Open? Nei, det er stort å vinne. For det første er det Erik Juve sin hjemmebane, som eier Bruno di Quattro, som satser så mye i Norsk Transport. Og så det er en stor seier for han, og det er veldig så viktig for meg å vinne her på Forus. Så den seieren jeg setter veldig høyt. Du, Bruno di Quattro har gjort nå 87 starter i livet sitt, for et egentlig eventyr han har vært. Ja, utrolig fin. Han kom jo fra Kolnes til meg og utviklet seg hele tiden og gått opp gjennom grunnlagen og har vunnet omtrent de fleste distanser, så hele hesten har vært et eventyr. 9 år nå, hvor går veien videre for Bruno di Quattro sin del? Ja, jeg har vært litt i kontakt med Jarlsberg Travbane før helgen om kanskje Ulf Thorsen kan være et løp for han. For det er mellomdistansen som jeg ser som en fordel, så mulig vi hører noe fra Jarlsberg over helgen. Gratulerer igjen, Frode. Du får løpe bort og skal kjøre jetpuck. Ja, takk for det. Det var Frode Hamre det, som vinner Forus Open. Da er det kun V75-finalen igjen, et løp over 2900 meter. Vi er spente. Da er 10. og siste løp, V75-finalen. Forus Marathon 2017 i gang, opp med galopp for nummer 2, Achilles. En Eye of the Tiger er veldig bra fra start. Har bak seg nummer 4, Intrepid Ibex. Fint i gang er Frode Hamre med nummer 11, Jetbug er allerede oppe som tredje hest. Dertar følger så nummer 3, Iron Lady får opp bak seg nummer 10, What's So Flying SS, som i sin rygg igjen har nummer 6, I'm the Tiger. 5, Tender Love har noen lengder frem, dertar følger så nummer 9, Carl Lewis. Hit Eye of the Tiger, Magnus Tein Gundersen opp på første 5, som går etter 18,5. In Eye of the Tiger har bak seg nummer 4, Intrepid Ibex, som i sin rygg igjen har nummer 11, Jetbug. Dette følger så 3, Iron Lady. Noen lengder så til nummer 10, What's So Flying SS, som bak seg har nummer 6, I'm the Tiger. 7, Tress Bombay følger deretter utvendig denne nummer 5, Tender Love, deretter Nicole Lewis. 13, Urakas Gilback, 12, Ridolini Park, 15, Valokaya Hinde, 14, King of Fried. In Eye of the Tiger opp på første kilometer. Åpner etter 17, da er det 2 runder igjen for nummer 1, Eye of the Tiger. Har bak seg 4, Intrepid Ibex, som i sin rygg igjen har nummer 11, Jetbug. 3, Iron Lady med som fjerde, 10, What's of Flying SS, følger deretter, 6, I'm the Tiger, Citrus Bombay. Løfter buer ut nummer 13, Urakas Gilback, som er på vei fremover. Tar den med seg fremover, nummer 12, Ridolini Park. Med blir også nummer 15, Valokaya Hindu, så også Høytom gått ut et spor med nummer 10, What's of Flying SS. I det der 1500 meter, igjen til mål. Fortsatt med nummer 1, Eye of the Tiger, har bak seg nummer 4, Intrepid Ibex, ut et spor med nummer 11, Jetbug, han utvendig da på 10, What's of Flying SS, 30 utvendig 6, I'm the Tiger. Innvendig 3, Iron Lady, sammen med nummer 5, Tender Love. Gundersen fører fortsatt her i det der 1200 meter, 1 til mål med nummer 1, Eye of the Tiger, som kommer opp fra publikumsiden for nest siste gang. Har fortsatt i ryggen 4, Intrepid Ibex, utvendig 11, Jetbug, der tar 10, What's So Flying SS, utvendig 30, utvendig 6,
I'm the Tiger, har bak Sand Mosey Trust Bombay, da angriper så etter hvert nummer 13, Uraka Skillback. Da er vi ute på siste runden, da skal det hele straks avgjøres. Nå legges flere av ekvipasjene i skuddposisjon, de rigger seg til her bak, nummer 13, Uraka Skillback kommer, det samme gjør Undervik med nummer 6, I'm the Tiger, men Tein Gundersen, han ser uforskammet big ut der fremme med nummer 1, Eye of the Tiger, de forsøker fra dypet, 6, I'm the Tiger, skyter voldsomt fart nå, der over for nummer 11 Jetbug, 6, I'm the Tiger går voldsomt inn på siste svingen for Undervik og er fremme hos Eye of the Tiger, nå er det tigerne som gjør opp der fremme, Eye of the Tiger mot IM The Tiger. Hvem er den tøffeste tigeren til slutt her? De forsøker fra dypet, men de har for langt fram til og med en Eye of the Tiger og nummer 6. I'm the Tiger. Der tar inn Gundersen mot Runevik ut på oppløpet. En Eye of the Tiger 6. I'm the Tiger forsøker å gå i nærkamp. En Eye of the Tiger holder fortsatt en lengde. En Eye of the Tiger. Magnus Tein Gundersen. Han holder unna med en Eye of the Tiger. Foran 6. I'm the Tiger. 30 til nummer 9. Carl Lewis. Her kommer dagens mann, kan vi vel anslå, eller fastslå, Magnus Tein Gundersen. Tre seier og en annen. Ja, det var veldig bra i dag. Jeg kjørte fine hester, og det klaffet underveis. Altså. Nei, det var bra. Fortell litt om Eye of the Tiger og løpet. En veldig god hest som jeg fikk oppfølelsen på underveis i løpet. Han tok veldig tak i bit, og jeg bestemte hele tempoet hele veien, og det ble akkurat som jeg hadde håpet på forhånd. I siste svinget her, så bremser han opp litt. Ja, jeg drar proppa på han. Jeg vet ikke om det har vært gjort før. Han bremser veldig til, og så starter han på igjen, så heldigvis gjorde han det. Hva var følelsen da gjennom svingen når han stopper der? Nei, men han tok øra rett ut, og du så at hesten er helt sånn uinspirert. Han var ikke vant med det, så... Men jeg fikk en på bedre tanker, og da gikk det fint. Gratulerer med en flott dag. Tusen takk. Var det dagens mann det, Magnus Tein Gundersen. Vi fikk en strålende vinner i Forus Open, det er Bruno Di Quattro. Neste uke, da er det midtsommertrav på Leangen. Vi ses igjen da.